Velkommen hit. Da sitter jeg her med Erik Skjoldberg, regissør, og Frida Eggum Michaelsen, filmklipper. Dere lagde Nokas sammen, som kom på kino I Norge for, ja, det snart to, ett og et halvt år siden. Ja, oktober 2010. Oktober 2010. Og nå vi på Filmfestivalen I Tromsø 2012, og man kan spørre seg, liksom, hvorfor sitter vi her og snakker om Nokas? Dette en festival, med, nå kommer det nye filmer, og nå det nye ting. Men dere har gitt et foredrag I dag for festivalpublikummet, unge, gamle, om klippeprosessen på Nokas. Og for oss så var det såpass interessant at vi tenkte at dette må vi snakke litt mer om. Dette må deles med flere. Det jo en veldig interessant film, og det var en... Jeg tror folk har sett at her har det skjedd mye I klippeprosessen, så sånn sett så burde vi kanskje lukta lunta og skaffe et litt større lokal enn det vi hadde gjort. Velkommen hit, og beklager at det var litt... Vi hadde helt åpenbart ikke dimensjonert rommet I forhold til populariteten på denne seansen. Kan kanskje du begynne å fortelle oss litt om bakgrunnen for hvorfor dere kom hit I dag, og hva dere har snakket om? Vi måtte jo spore tilbake, I hvert fall måtte jeg det, spore tilbake til hvordan den prosessen fordi at når filmen ute, og særlig hvis den blir populær, så det liksom enkelt å fortrenge alle de utfordringene som har vært på veien, og tenke at ja, men den var alltid ment sånn som den ble. Det både sant og ikke sant I tilfellet Nokas, altså... Når manusforfatteren og produsenten kom til meg helt sånn veldig tidlig I prosessen, så beskrev de, men da hadde de et konsept, altså Kristoffer Grøndahl hadde et konsept som jeg vil påstå fortsatt veldig tydelig I filmen. Men strukturen inni dette, det som da blir et filmverk, en sånn komposisjon, den var annerledes I det manuskriptet som vi begynte å filme. På, altså innspillingsmanuset. Der var det mye lengre fortellerlinje. Vi følger jo grovt sett 9-10 karakterer som vi hopper mellom I filmen Nokas. Dette virkelige personer. Og vi... I manuset så var det skrevet som om vi følger disse karakterene mye lengre, for så å hoppe tilbake I tid og se de kryssende linjer. Og etter hvert danne seg et bilde av hva som den temporære tida, altså hva som tidsforløpet. Mm. Så visst var vi også klar over når vi skrev manus at dette skulle vi bryte en eller annen gang, og så skulle du bli suggerert inn I hendelsen, noe som du blir fortapt inn I denne veldig dramatiske hendelsen mot slutten av filmen. Mm. Men når vi begynte å kleppe den, så oppdaget vi, sikkert Frida lenger for meg da, men jeg oppdaget også at det skapte, kanskje delvis på grunn av måten vi hadde filmet det på, mm. med at vi ligger liksom veldig tett på bak karakterene I stor grad, på lange tagninger, så var det vanskelig å orientere seg hvor du både I tid og sted. Mm. Hvor hadde du det samme inntrykket av hvordan filmen burde være, etter å ha kanskje lest manus før du kom ombord, og så var det like overraskende for deg at du måtte gjøre store endringer? Ja, det var det. Jeg synes at manuset var veldig bra, og jeg synes at, at tanken var veldig god, og at, at arbeidet og opptakene var veldig bra. Men det var mer det å få denne helheten, altså når vi liksom så hele satt sammen for første gang, og liksom kjente på det der med, altså rett og slett, hvordan den spilte som en helhet. Det var liksom først da at vi begynte å lure på om, eller liksom kjenne litt på om dette var riktig. Mm. Du sa på foredraget før I dag at noe av det liksom verste som finnes å på en måte sette seg ned og se den første utgaven mm. av en film når man klipper den. Det blir jo mange utgaver etter hvert som kanskje folk vet når de har sett på litt på bakommateriale, så ser man jo, men I dag var det jo veldig praktisk eksempel. Dere viste scener som var ganske radikalt forskjellige. Mm. Når man ser den sånn en gang for første gang, mister man helt mot det, eller det... Nei, altså, nå har jeg lagd fire spillefilmer og en del tv-serier og sånt, så nå begynner jeg å gjenkjenne den kurven som å lage en film. Mm. Og da vet jeg av erfaring at det laveste punktet omtrent av alle, det for en regissør da, det å se et første klepp som klept sånn som det da intenderte skulle være fra min hånd, mm. når jeg
når jeg står på settet og bryter ned bildene og tenker sånn skal det her høre sammen. Og jeg har lært meg at det er et mareritt å se det, fordi at det aldri fungerer helt ut fra intensjonen. Og det er da kleppejobben egentlig reelt sett begynner, for da må du liksom skape filmen på nytt da, med utgangspunkt i det materialet som er. Men siden jeg har vært gjennom den prosessen før, så vet jeg jo også at hvor viktig det er at du har noen grep i bunn, uansett. Og at alle de tankene som ligger forut, som ligger i manuskriptprosessen og i innspilling og sånt, de er ikke bortkastet selv om du må omstrukturere ting. Det er det ene, og for det andre så vet jeg jo det at det kan bare gå oppover fra det punktet der. Det er betryggende, og da har du god hjelp for det. Jeg tenker det der med å klipperommet, som kanskje folk også vet, det er jo en veldig sånn, det er jo et stort filmsett, og særlig på en film som Nokas, er jo så enormt, det er jo så mange ting, og så plutselig kommer klipperommet som er så viktig, men også så intimt da. Hvordan er det egentlig liksom, hva er det med det forholdet der, og liksom klimaet der, som er viktig for akkurat den prosessen på en film? Du kan kanskje svare du selv om du ikke er med på mye av det. Ja, for jeg er jo ikke med på innspillingen, så jeg kan liksom ikke si så mye. Jeg har jo vært på store sett, og jeg synes jo det er ganske hektisk og liker meg bedre i det lille rommet. Men, ja, hva skal jeg si da? Det er jo... man får jo veldig tid til å vie liksom, materialet mye oppmerksomhet, og man ser jo for første gang det som publikum kommer til å se. Altså man får liksom første gangen se akkurat det som er innenfor kameraruten. Så, kan man sammenligne det med en kino, at det er det første publikummet på en måte? Ja, det vil jeg påstå. Jeg føler det i hvert fall sånn når jeg ser materialet første gangen, det er et veldig viktig øyeblikk for meg. Aller første gangen jeg ser materialet, så må jeg prøve å lage alle de inntrykkene som jeg får. Fordi at de kommer til å forsvinne jo mer jeg ser på det. Så jeg vil jo påstå det, i hvert fall sånn. Jeg ser jo på Frida som et slags... Og det venter meg til å liksom stole på at hun på en eller annen måte er et sannhetsvitne. I tillegg til å være klepper, til å gjøre alle disse, så er også et sannhetsvitne for at hun... Ganske tidlig kom vi inn med noen sånne kommentarer på hva som var troverdig og hva som ikke var troverdig i det materialet som var. Ting jeg ikke klarte helt å se, men kanskje på en eller annen måte fornemte, eller hvis du sa det, så måtte jeg... Noen ganger så var jeg kanskje uenig, men veldig ofte så, ja, ok, det er noe i det. Og jeg kommer jo med den bagasjen av at jeg har mine favoritter, og tror at den tegningen er best, eller den opplevelsen er best der og da. Så sånn sett er dette friske øyet da, som liksom, etter hvert ikke er så frisk lenger, men liksom i den tidlige fasen så er jo det en veldig, så justerer det veldig mye av mine tanker. Og det er kanskje da også, når vi har snakket litt om at Nokas endret seg såpass mye, så er det kanskje det å ha tillit til hvilke observasjoner dere gjør der, og prøve å rense vekk de gamle... Men er det en veldig... klarer man bare det, liksom, eller er det...? Nei, som regissør er det en gradvis prosess. Altså, det å gi opp i det, og det tror jeg mange klepper sikkert kjenner til. Altså, det er liksom sånn at som regissør så kan jeg gi opp en idé og tenke, ja, men jeg gir den bare opp midlertidig. Og så prøver jeg å lure den inn i en annen plass, og så prøver jeg en gang til, og så til slutt så gir jeg meg sikkert. Det foregår et visst diplomati på en måte da, eller? Ja... Altså, hun er diplomaten, du lurer ut liksom. Ja, det må Frida svare for, hvor diplomatisk hun opplever seg sånn, altså, jo, det er jo en besettelse, for meg er det en besettelse å lage en film. Og hvis det ikke er en besettelse, så hadde jeg ikke orket det. Så at den besettelsen ligger der i alle fasene, og ofte så er en scene eller noe som jeg filmer, det er et eller annet i det som jeg liker, som jeg verdsetter så høyt da, at jeg prøver å tvinge den der puslebiten i puslespillet inn på brettet, liksom uansett. Selv om ikke nødvendigvis passiv vei. Ja. Og så etter hvert så aksepterer jeg, men jeg tror jo også på at det er en prosess som er kreativ da. At gjennom å se på det på nytt, så finner jeg ofte sin plass. Så jeg tror ikke det... Nå har jeg holdt på i stund, så nå tenker jeg at nå vil jeg ikke bare gjort det for å insistere på noe som ikke funker. Jeg har erfaring med at
at formgrep og sånne ting er for meg viktig i en film. Men i tilfellet Noka så stod det opp mot opplevelsen av hendelsesforløpet, som jeg jo ønsket at folk skulle være deltagende i. Og siden vi hoppet så mye, så hadde jo noe av meningen var jo hvordan ting henger sammen. Mm. Jeg vil bringe oss litt tilbake på den faktiske filmen. Altså Nokas, det hang jo og henger kanskje, men særlig før folk fikk se det endelige resultatet. Og da sitter jo dere i klipperommet er de eneste som egentlig vet hvor du bærer. Det var jo en film som hang veldig mye merkelige forventninger rundt. På en måte så var det veldig mange som ville se den. På en annen måte så var det disse motstridende liksom meldingene om ønsker man en filmatisering av det. Men når man da sitter der og skal få det til å fungere, er det noe spesielt i Noka som for eksempel du vil trekke frem at det liksom, at det liksom løste seg i klippen? At liksom noe av det som var bekymringen var sånn, der satt det liksom, eller? Jeg følte jo ikke at det som kom utenifra, altså det negative fokuset som kunne bli, at det var noe, altså at det var noe reelt i det. Jeg følte ikke at filmen var noe farlig, eller at den var, altså det var så, dere visste, den var så safe, eller ja, den var liksom ja. så langt fra det da, at akkurat der så føler jeg ikke at det, men jeg kommer ikke på noen eksempler på det. Det jeg husker er at vi hadde bestemt at vi skulle ikke fokusere på enkeltindivider, deres følelser og tanker, men vi skulle fokusere på det de gjorde. Og der ute kommer det et tolkningsrom, og liksom, så kan du fylle tanker og følelser inn i det som tilskuer. Men det var et slags sånn premiss som vi la veldig tidlig i manusarbeidet og i filming og alt. Altså som lå til grunn for alle valg. Men at det er likevel, når du da kommer til klippen, så ser du at et bilde har en egen kraft, sånn at du i prosessen plutselig ser at ja, men du blir allikevel dratt inn mot å ville identifisere deg med de og de personene, altså gjerne ranerne i noen tilfeller, sånn at på en eller annen måte at det også påvirker hvordan vi skal utforme klippen, til en viss grad følte jeg det sånn. Og faktisk lyden også, fordi at jeg følte som at lyden på en eller annen måte, at denne filmen tålte mye dialog, skjønte jeg etter hvert. Men ikke sånn dialog som er fortellende. Det tålte den lite av. Men den tålte mye av denne type dialog som nesten er å regne som atmosfære. Ja, det er veldig mye sånn orienteringsdialog, på en måte sånn, se dit, kommer noe der, skjer der, har det, hvor mye veier det, hvor mye, er det sånn, jeg vet ikke, det er veldig mye sånn, liksom, menneskekommunikasjon, som ligger liksom på sånn dyrenivå, at liksom, de lydene dyr lager, er som regel bare det de nødvendigvis må lage av lyd, der og da, liksom, sånn føles det, eller? Ja, og det er jo det motsatte av, liksom, dialog som på en eller annen måte skal gi deg et inntrykk av at du skal bruke disse karakterene som et anker for å identifisere dem, som er den vanlige dramaturgiske formen da. Jeg skjønte jo etter hvert at det måtte vi motvirke i alle fasene av å lage filmen for å nå frem til vår idé da, på en eller annen måte. Og det er jo vel også, altså, hovedgrunnen til at vi jobbet såpass, altså det var to hovedgrunner som var krevende i denne kreppen og noe, sånn som jeg ser det. Og det ene var det at vi omstrukturerte hele midtpartiet i filmen. Fra å gå til å følge karakterene veldig lenge på lange tagninger, til å krysskleppe mye tidligere enn vi hadde tiltenkt. Vi hadde tenkt at det skulle bare komme mot slutten av filmen. Og det førte til at vi måtte, det var ikke bare å begynne å krysskleppe uhemma, for det første var materialet ikke egnet for det, og for det andre var det, måtte vi fortsatt på en eller annen måte finne en formel som kommuniserte til publikum at tida looper seg uansett. For vi forteller dette fra så mange perspektiver. At det som tar 20 minutter i virkeligheten tar en time her. Og det måtte vi finne noen grep for å fortelle. Særlig når vi omstrukturerte det til å begynne å kryssklippe tidligere. Det jeg synes er veldig interessant med det i tillegg er jo at dere har en film som skal fremstå mest mulig realistisk. Men en av grepene hvor film er helt enestående som kunstform er jo det at man kan liksom bryte opp det realistiske, forflytte tidsrom og tidsplan, men her for å forsterke realismen. Altså det er på en måte fascinerende hvilket spill man skal gjøre med seeren. Snakket dere mye om det i den omstruktureringsprosessen, at balansen mellom realisme og egentlig grep som tar mye av den realismen, kan ta den vekk da. Ja,
Erfaringen var vel det at, i, ut fra de her første klippene som vi så, så tok den for mye vekk. Altså, du kunne oppleve at du er i virkelig tid med en karakter, men, men du opplevde ikke at du var i hendelsen, for du brukte så mye energi på å prøve å spole deg frem og tilbake på hvor du var. Ja, sånn sett så føler jeg nå at, sånn som filmen er nå, er mye nærmere nesten sånn som tanken var om akkurat det, om å være til stede. Så føles han, føles nærmere det enn nå. Enn første klippen, og det er jo interessant når man, liksom tenker at en veldig lang tagning i seg, selv, når man følger en person i en veldig lang tagning, så er man jo veldig til stede, og man blir veldig til stede. Men det er akkurat de der hoppene tilbake som gjør at du, hopper ut, rett og slett. Mens nå er det, går det mer parallelt, men det gjør jo ikke helt. Og det, er jo, og det var jo noe vi snakket veldig mye om i klippen nå, at hvor mye kan vi gjøre, hvordan skal vi gjøre det, hvor tydelig skal vi være på at vi nå hopper vi i tid. Og noe er veldig tydelig, altså noe er sånn tekst ett minutt før eller sånn, mens andre ting er litt mer subtile, sant? At du ser en hendelse fra en annen vinkel litt senere, eller ja. Vi følte jo at vi i det som er den første delen av filmen må sette den kontrakten med publikum, sånn at de forstår at du looper tid. Eller at du hopper i tid. Og så prøvde vi å finne akkurat det grensenivået hvor folk hele tiden allikevel er med og vil. Fordi at de fleste som ser filmen kjenner hendelsen i Norge. Så har du en slags sånn fremdrift, et ønske om å komme fremover til der du vet, det du vet skal skje. Altså balansen mellom hvilke forventninger publikum investerer inn i filmen, og hva filmen egentlig svarer med. Men har dere, hvordan er forhold til visninger for folk som ikke kjenner an i det hele tatt? Har filmen, har du fulgt noen visninger i utlandet hvor du på en måte har fått respons på sånne ting som det? Jeg var i Frankrike før jul på en festival, og da la jeg merke til at franskmenn, det er egentlig det eneste sånn landet jeg har vært i, hvor, og dem, virket fascinert. Det var noen spørsmål omkring dette med hvor lang tid tok ranet. Ja. Fordi at det er jo nesten en følelse at ranet går i slow motion. Sånn som det fremstilles. Ja. Men det de ellers fascinerte seg over, uten å kjenne, det var vel egentlig det øyeblikket når ruta ikke lar seg knuse. För att inte då så är filmen så följer den en norm, en sjanger och ett förlopp som är det stora kuppet, alltså idén om det passar sjanger, man vet nu går det vägen liksom. Och så kommer det där vändpunkten som jag fick väldigt mycket positiv respons på där i Frankrike, på att oj, då är det inte den filmen allikevel. Och så börjar ting att gå galet på alla fronter. Så ja, det är intressant. Men utöver det så har vi inte fått de stora såna, alltså filmen har inte varit nog ut utan att vi har fått det. Nej. Jag vill fråga lite om, för det snackat ju för en ganska sån fin grupp av människor före. Det var väldigt många unga folk, säkert filmstudenter och andra festivalpublikumare. Och Nokas är kanske ett extremt exempel på sin måte. Det är väldigt, det visste ju liksom klipp fra før dere hadde virkelig bestemt dere, og så endringene som har gjort i den siste versjonen og sånn. Men hvordan skiller egentlig denne prosessen seg da fra andre klippeprosesser? Altså hva er det publikum vil på en måte lære, eller hva ønsker dere å formidle om denne prosessen som var helt eget? Jeg tror egentlig overfor et sånt ungt publikum så skal jeg som regissør å formidle at selv om ideene dine ikke funker akkurat sånn som du har tenkt dem, så hold tak i dem, men vær åpen for for det klipperommet og klipperen og de folkene som ellers kommer inn med innspill der kan gi dem. Fordi at filmen lages på nytt der, i den fasen. Og det er min erfaring at jeg gjør den hver gang. Så det er noen filmer jeg har laget, sånn som Insomnia, hvor, sånn som jeg husker det nå, så gjorde vi få strukturelle endringer, relativt sett. Mens andre filmer, og tilfellet Nokas, var ganske store strukturelle endringer i forhold til hva vi hadde tenkt. Men det er de spesifikke utfordringene som ligger til. Så det er sånn sett egnet den seg godt, tenker jeg. Hvordan var det for deg med Nokas sånn i forhold til?
Det var jo da min første ja, fordi jeg spillefilm. Det er jo veldig interessant egentlig også, ja. I den store sammenhengen. Da. Nå er dette din målestart på en måte. Ja, ja det føles jo litt sånn. Mm. Selv om jeg har gjort ting på skolen, og jeg har gjort ting både før og etterpå. Og, men jeg synes jo selv, sånn helt personlig, at struktur er enormt spennende å jobbe med. Sånn at det passet meg jo veldig fint å gjøre det, selv om det var en veldig, veldig, altså, veldig omfattende og veldig, veldig lenge vi jobbet med det, og mange feile valg og mange riktige og sånt, så synes jeg det var enormt spennende. Men det skiller seg jo veldig ut på det, at det er så struktur. Altså, jeg tenker på det som en strukturfilm, altså som er bare bygget på det, og at det er det vi har tenkt mest på underveis. Er struktur, struktur, struktur. Og andre ganger så er jo handlingsforløpet ligger der. Du bytter ikke på to scener en gang, sant? Altså, ja. Så det er veldig forskjell på det. Hvor lang tid hadde dere egentlig på arbeidet med Nokas? På klippet? Klippearbeidet. Ja, så som jeg sa tidligere, jeg tror jeg regnet ut at vi hadde at vi til slutt satt med 24 uker. Men det er jeg overhovedet ikke sikker på. For jeg vet ikke helt hvor jeg har det tallet for, altså. Men det var i hvert fall lenger enn 14-16 ja. Uker som kanskje er tenkt da. Ja. Eller som ofte er tenkt for spillefilm. Men det går jo ofte over tid og... For det er jo ofte, jeg tenker, for mange som er på festivalen her og er veldig fascinert av film, så er det likevel mye man ikke vet om de prosessene som ofte skal til. Og en film som dette, når vi snakker om struktur og sånn, det å virkelig ta seg tiden til å finne den riktige filmen, må jo være livsviktig. Altså, en ting er opptak, men da har man på en måte, da er budsjettet kanskje enda mer sånn, vi kan bare filme så og så mye. Men det var kanskje litt annerledes på noen kast det også. Nei, altså opptak var i en grad ekstremt. Altså du er... Tid er liksom en hard lov som kommer hele tiden inn og definerer. Og du vet at okay, rommet ditt er så stort for å få gjort det du håper på skal funke. Ja. Så, men det er jo en del av det der at det koster så mye å innspille for at det er så mange til stede der. Mm. Kleppen har du jo sånn sett, jeg har ikke de samme sånne kostnadsoverskridelsene, har ikke de ved å jobbe litt lengre. Men du kan jo ha sånne, at du skal nå en eller annen utgivelsesdato, ikke sant? Ja. Sånne ting som, nå skjedde jo det med Nokas at vi fikk utsettelser av mange forskjellige grunner under innspilling. Sånn at tidsforløpet var jo hele tiden på en eller annen måte, forflyttet seg jo hele tiden. Det gjorde jo at det var ganske mye press på kreppeprosessen, det var det. Så ja, for min vidtvedkommende var det egentlig liksom å ha litt is i magen og tenke at den filmen er her. Det vet jeg. Og det var jeg liksom rimelig trygg på. Og det var jeg veldig sånn positivt overrasket over at Frida som gjorde det her første gang, at hun klarte å ha det isen i magen hun har. Fordi at det har alltid sett sånn eskalerende stressnivå på det på langfilm. Nå må vi bli ferdig i følelsen, som ofte står i kontrast til nei, vi er ikke ferdige, eller dette kan bli bedre. Men klart, det å jobbe under press er også kreativt, sånn at man gjør valgene kjappere etter hvert, altså, du kjenner filmen ut og inn. Det tror jeg nok er tilfellet her, altså, jeg tror nok to uker før så følte vi enige at ja, vi har masse igjen å gjøre, men så faller det ganske fort på plass til slutt. Ja, det er jo litt, det er jo, har jo nesten en egen dramaturgi i seg selv, kan jeg tenke at liksom, en film skal slutte, og en sånn prosess skal slutte, og i løpet av en film så blir jo som regel ting nøstet inn, og så finner menneskene ut av det, og så er historien på en måte. Men det er jo nesten litt sånn at ja, nå er vi i siste akten liksom, nå må det skje. Ja. Men, ja. Det er jo det er viljen til å bli ferdig kan jo være så sterk noen gang at den kan påvirke trua på hva du har. For det har jeg opplevd. Så det er litt sånn var på noen gang. At liksom, ok. Hvis all viljen er der mot at nå må vi bli ferdig, så er det liksom viktig å liksom ha litt sånn rollen av liksom, ja, men ok. Hvor mye bedre kan dette bli? Nå jobber vi under press fordi at det hadde blitt så mange utsettelser.
men jeg følte liksom at vi kom, jeg synes det var en veldig tilfredsstillende følelse for meg å se den filmen på premieren, i hvert fall på den andre premieren jeg var på, noe jeg kunne senke skuldrene litt da, og så sitte og se at det ikke en sånn komposisjon, selv om vi omstrukturerte mye, så satt den både i forhold til intensjonen jeg hadde med manusforfatteren, og som en sånn, jeg liker å se filmen som også som en sånn helhetlig komposisjon, og sånn sett var jeg egentlig veldig godt fornøyd med filmen. Og det jo, altså avslutningsvis nå, jeg vet en annen journalist venter på deg, og det har jo vært en lengre session før i dag, som sikkert mange var glad for at de fikk med seg, men avslutningsvis så det jo interessant at en film nå allerede, da vil jeg si, kanskje viser tegn til en viss sånn lengre livsløp, at man kan komme tilbake til Nokas nå og snakke mer om klippeprosessen, og her i Norge så tenker jeg vi har mye å hente på, liksom, å gå inn i de erfaringene som er gjort oss, da, en liten ung filmnasjon med ikke alt for mange filmer i året. Hva slags inntrykk har dere av på en måte denne filmens arv, hvis man allerede kan begynne å snakke om det? Liksom, hvor føler dere at den liksom har plassert seg? Altså, for meg har den revitalisert min karriere da, i Norge på et eller annet vis. Så jeg veldig glad i denne filmen. Men det en slags sammenheng mellom det og at jeg følte meg veldig inspirert i hele prosessen av å lage denne filmen. Det var tøfte tider, men jeg var alltid glad for å lage den filmen. Og så kan jeg tenke at jeg prøvde masse nye ting, mange nye grep, liksom, i forhold til hva jeg hadde gjort tidligere med den. Altså, alt fra å jobbe med skuespillere som ikke har noen erfaring, og strukturen var helt ny for meg og sånt. Så det var givende for meg. Hvor den kommer til å plassere seg, jeg prøver å ikke tenke for mye på det. Jeg merker at det stadig kommer folk som gir positiv respons på å ha sett den i forskjellige fora, ikke sant, etter hvert som filmen har spilt seg ut på kino. Og det er jeg jo glad for, så jeg merker jo at den enda lever. Men hvor den havner sånn sett, det er jo ingen som egentlig vet, men det er jo litt av det. Tiden vil vise. Men jeg merker det at når jeg snakker med folk, eller forteller folk at jeg har klippet den filmen, så er det jo en del som ikke har sett filmen. Og måten folk sier det på, får litt inntrykk av at dette virkelig noe jeg skulle ha sett. En slags sånn forpliktelse. Ja, at dette er en film, og den skal jeg se, altså. Ja. Fordi den skjønner jeg at det er viktig, men jeg har ikke sett den. Altså, det er veldig mye den responsen jeg får da, når folk ikke har sett den. Så det er i hvert fall, synes jeg, interessant. Den ble vist på festivalen i dag også, sannsynligvis for noen nye publikum. Ja. Ja. Altså, jeg tror den har overlevd dette fenomenet med at det liksom er en fremstilling av en veldig kjent hendelse. Nå føler jeg at den også er en film på sin egen merit. Ja, nei, men jeg personlig kan jo bare si at jeg synes det er blitt en veldig flott film, og tenkte på det da jeg så den på kino, og da dere skulle komme hit og snakkes til. Ja, det var logisk, tenkte jeg. Denne filmen kan vi fortsette å snakke om. Og forhåpentligvis ved en eller annen anledning. Du er jo på en måte en slags sånn, du er jo en Tromsø filmfestivalmann, en person. Du var her og hadde en retrospektiv av Insomnia for noen år siden, husker jeg. Og det kunne jo vært morsomt å se for seg hva vi vil fortsette å snakke om Nokas, kanskje også i fremtiden. Men for nå så tror jeg vi skal avslutte. Tusen takk for at dere stilte opp enda en gang i dag for å snakke om klippprosessen til Nokas. Erik Skjoldberg, Frida Gubben Mikkelsen. Tusen takk, og ha en fin dag videre. Takk.